Startet glimrende dag, Magnus, og så blir det en litt tøff avslutning på dagen. Ja, det gikk litt over stokk og stein den siste halvtimen. Det var mye, mye rart som skjedde, men ja, får prøve igjen I morgen. Synes du det gøy? Ja, det greit. Det litt slitsomt, men jeg satt jo en time her, over en time, en og en halv time nesten, jeg vant ikke en eneste sånn. Altså, jeg bare kastet. Akkurat det ikke så spennende, men når det først skjer noe, så det gøy. Tror du at det synet du gjør for eksempel med Stame og tilsvarende, at det noe du gjør som en følge at du har kastet fryktelig mye før, eller hadde du gjort en annen avgjørelse hvis det var litt mer spennstig I forkant? Nei, altså, ja, det vet jeg ikke, men jeg trodde sånn matematisk at det var veldig, veldig close da. For altså, ja, jeg trodde det var veldig, veldig close, og så andre gang så ville jeg kanskje kaste det, men jeg trodde på en måte at, jeg visste jo naturligvis at jeg var bak, men jeg veldig sjelden crushed, og så har jeg jo investert masse allerede, men jeg ikke god nok til å vite akkurat hvordan det så da tenkte jeg sånn, ja, whatever, da syner jeg bare. Og så, altså hovedproblemet var at jeg firebetta, det hadde jeg ikke trengt å gjøre, fordi jeg følte sånn som dynamikken hadde vært der siste, så ville han ikke trebette meg uten en veldig, veldig sterk hånd. Så det var jo, fyrbretten blir jo en ren bløff, og så greier jeg å committe meg sånn halvveis I tillegg, så det var bare tur. Jeg hadde jo også en annen fyrbrett bløff tidligere her, og da kastet jeg bare insta da han gikk all in. Det var også S-damen da. Men han gikk jo all in med en gang da, han hadde visst han hadde aces da, men da jeg prøvde å isolere han som hadde skjøvet tidlig da. Men da var det sånn, da var det veldig ok, ja, nå vet jeg hva du har, så da bare kaster jeg. Du skrev på Instagram at du liker bedre NM I poker enn VM I sjakk, står du ved den? Ja, men det sier litt som at jeg ikke liker VM I sjakk. Lykke til I morgen, Magnus. Jo, takk.